Yes, dette er et sammendrag av kapitlet om naturressurser. Vi har forskjellige typer naturressurser. Hva skulle jeg si? Vi har fornybare naturressurser, som dere ser her. Her har vi vind, vindkraft, solkraft, altså solcellepaneler og vann. Og så har vi ikke-fornybare, for eksempel olje. Noen problemer når vi bruker naturressursene. Det er at de kan gi avfall. Altså man tar ut naturressurser, og så lager man ting med de. For eksempel man lager ting av plast, man lager ting av jern, man lager ting av tre. Og så får vi mennesker de tinga, vi bruker de, og så kaster vi det etterpå. Det kan være klær, det kan være teknologi, hva som helst. Kommer det på søppelplassen, og da gjelder det at det ikke ender opp der. For veldig ofte ender opp der, og fra søppelplassen så går det ned i jorda, giftstoffer, og så kan det komme plast i havet. Det vil vi ikke ha. Så det må komme fra naturressursene til fabrikkene, til oss, og så videre til søppeldynga. Men der må det ikke stoppe. Da må man ta råvarene igjen og så tilbake til fabrikkene, sånn at de kan bruke plasten igjen, for eksempel. Og så kommer de tilbake til oss. Så går det i sirkel, så blir det resirkulering. Det vil vi ha. Et annet problem med det at man bruker naturressurser som for eksempel olje. Når man brenner olje, blir det CO2. Og da blir det varmere på jorda, fordi CO2-en den gjør sånn at varmen ikke går ut i verdensrommet igjen, men det blir inne på jordkloden. Så ser dere her at det er masse svart røyk. Der er det masse støv, masse mikropartikler. Når vi puster inn, er det giftig for oss. Vi får ikke puste ordentlig. Det er ikke bra, selvsagt. Når vi er så mange som vi er på jorda nå, 7,7 millioner mennesker, så blir det bare mer bruk av naturressurser, og da kan det bli mer avfall og mer forurensning. Derfor så må vi bruke teknologien vår, for eksempel til å lage elbiler som kan gå på ren kraft av fornybare energikilder. Og vi må gjøre dette for å få til en bærekraftig utvikling. Sånn at jorda er bra for oss og for våre barn og for våre barnebarn. Her ser dere hvordan ny teknologi skal bidra til at jorda blir båret fram på en bra måte. Og bevares for barna våre og barnebarna våre.